Ja, hva føler dere om den festivalen her? Hvordan tror du det blir? Litt tidligere i dag så hadde vi et relativt allred band på scenen. De åpnet dagen i dag. Men det var så gjerne masse, masse lite folk her nå. Og de leverte så bra at de måtte få en sjanse nå. Vi ønsker det IverZEN velkommen på scenen. Yeah.